Det å være aktiv har alltid vært viktig. Med en funksjonsnedsettelse så blir det ofte passivt og isolert. Det at eliteseriespillerne kommer på treningene våre gjør det kjempemotiverende, veldig givende at det er så ulike forutsetninger for å delta. Jeg er Louis Gran. Dette her er aktivitetsglede og mestringsfølelse for alle.